Yes, Kasper. Første mål på stadion på ganske mange år mot Stabæk. Hvordan var det? Veldig deilig. Det var en kamp vi stanget litt i, så å få den helt på slutten var en eksplosjon av følelser. Og det var mye folk på stadion, så det var godt. Du er jo en av spillerne her som har spilt mange kamper der vi har hatt masse publikum, og nå vil litt tilbake til normalen. Hvordan var det å ha fullt trøkk igjen? Det er nydelig. Det var synd vi ikke presterte bedre, men de gjorde en fantastisk innsats, så jeg håper de stiller på neste, for vi trenger det. Kampen har jo passert 90 når du skårer. Hva er den mentale betydningen for dere som spillere å få den på overtid kontra om det hadde vært motsatt? Nei, det gir oss en liten boost, selv om vi sitter igjen med en litt dårlig følelse etter kampen. For ja, prestasjonen var ikke helt der vi ønsket. Men kanskje ekstra godt at de får den i fleisen på slutten. For vi har opplevd det tidligere år, og det er ikke så enkelt å takle. Du kom jo inn på halvveis der. Hvordan er det å komme inn i et sånt kampbilde når man har slitt og stanget i første omgang og skal være med og prøve å snu det ut noe bedre i andre omgang? Nei, det er sånn i denne kampen var det vanskelig. De lå lavt i 5-4-1 og gjorde rommene små for oss. Vi klarte liksom ikke helt å skape det trøkket og de målsjansene vi håpte på i pausepraten. Men ja, ett poeng kan vise seg å være veldig viktig til slutt. Odd Helga, hvordan jobber man imot den? Nei, vi begynte så vidt i dag. Vi har hatt to rolige dager etter kampen, så nå er det fullt trykk og fokus inn mot den kampen. Det er en kamp vi føler vi kan ta tre poeng i, og så må vi finne litt tilbake til det vi viste, kanskje spesielt i første omgang mot Mjøndalen og hjemme her mot Kristiansund, der vi er veldig solide bakover og får gunstige brudd på dem, og så vet vi at vi er gode nok til å straffe dem.